Давай. Det er så rart å se bildene i dag. Også russerne, de elsker å lage filmer med musikk etter sånne store begivenheter. Så setter de musikk til, så finner de en kjent poet og musiker som på en måte forteller historien via musikken, og det er så sterkt. Det var veldig varmt de dagene der. Det var sånn, russerne kaller det for babaljeta, altså Indian summer. Og det ble akkurat varmt den dagen de begynte å virkelig koke. Det er helt sprøtt. De bildene som vises nå, det er folk som kjører inn til Moskva for å hjelpe de som har beleiret Det hvite hus, altså parlamentet. Og da var jeg inne i parlamentet, og jeg ante ikke hva som foregikk. Og plutselig så bare hørte vi masse skyting utenfor, og høying. Så trodde jeg at jeg kanskje kom til å bli i Russland resten av mitt liv. Ja, det var veldig rart å se det igjen. Det var så intenst. Det kunne ha endt mye, mye verre, og det var så fantastisk at tross alt så ble ikke landet satt i brann. Det var faktisk bare parlamentet. Altså, Rutskoj var den viktigste mannen i Russland på den tiden etter Jeltsin. Og de var blitt fiender. Så da var de uenige da, om hvordan de skulle styre landet. Rutskoj, som var visepresident, ville ha det på sin måte, og så Jeltsin ha det på den måten som han sa at han skulle ha det. Og så ble det da to fløyer, de delte seg. Så gikk da den ene fløyen inn i parlamentet og satt der i flere uker da, før det totalt endte med en tragedie, at Jeltsin stormet huset. Og så da de sto utenfor og kastet steiner og stokker, og det var helt det var som en krigszone. Da ble jeg løpende inn i den sinnssykt sinte menneskemengden. Og ante ikke hvordan jeg skulle komme meg ut. Jeg måtte bare løpe, det var det eneste jeg visste. Men at det gikk bra, det er jo... Jeg stormer de barrikadene. Tusenvis av helt vanlige russere. Det er ingen som vet hvor mange nøyaktig som mistet livet inne i Det hvite hus. Det heter altså Det hvite hus på russisk, kaller det for det, men det er altså det russiske parlamentet. Du må ikke forveksles med Det hvite hus i USA. Jeg ser på disse bildene her i dag, så tenker jeg at jeg våget å være der. Jeg vet. Men det var så spennende, det var så intenst. Det var ikke snakk om å reise hjem til Norge. Jeg var jo innstendig
mine sjefer om å få være lenger. De ville sende meg tilbake til Norge. Jeg hadde vært her i en måned allerede. De sa det at nå er det på en måte, det skjer ingenting. Nå har du vært beleiret i det der huset i så lang tid. Nå må du komme deg hjem. Og jeg måtte da overbevise mine sjefer om at jeg måtte få noen dager til. For jeg sa det, det kommer til å skje, og jeg er helt sikker. Og det gjorde jeg. På den tiden her så hadde ikke vi mobiler. Jeg hadde ikke mobil. Jeg hadde... det var veldig ofte at jeg var ingen som visste hvor jeg var. Jeg var bare ute på byen i dette kaoset, sammen med en russisk fotograf. Og folk fikk ikke tak i meg. Ikke fikk de tak i meg fra Norge, ikke fikk de tak i meg fra byrået i Moskva. Så de var jo kjempebekymret. De visste bare at jeg var ute og hadde sagt at ha det, jeg stikker ut og jeg skal prøve å komme meg så nært parlamentet som mulig. Det var alt de visste, så de var jo så bekymret.